tar vi opp det idolet som tar pusten til millioner jenter verden over. Nemlig Justin Bieber. Han betyr veldig mye for noen, mens for andre så er han bare en stor plage. I kveld har vi med oss 2 ungdommer med 2 ulike synspunkt. Dette er Hva er greia? Og i kveld er det Hva er greia med Justin Bieber. Ta vel imot Maria og Johannes. Woo! Hei, velkommen til Hva er greia? Maria, hva er egentlig greia med Justin Bieber? Han heter faktisk Justin Bieber, men altså, greia med Justin Bieber, han er jo så kjekk, og han kan jo synge og danse. Han kan faktisk spille gitar og tromme. Skikkelig talentfull. Altså, Justin Bieber, han har jo skrevet en sang som heter Maria, og jeg er helt sikker på at den sangen er skrevet til meg, fordi når jeg blir litt eldre da skal nemlig jeg og Justin Bieber giftes, fordi da drømte jeg en gang, og da må det jo, sant, ikke sant? Så tenkte jeg en verden uten Justin Bieber da, det hadde jo vært skikkelig trist. Jeg ble litt lei meg av å tenke på det da. Men altså, Justin Bieber, han gjør bare så, det må jeg skjønne da. Ok, Maria, jeg så at du reagerte litt, Johannes. Hva mener du om dette da? Alt dette her med Justin Bieber, det er bare bullshit. For det første så er han stygg, og for det andre så har han jo ikke talent. Det er ikke noe som stemmer det. Og for det tredje, alt med han er bare så feil. Han er så feil? Han er så feil? Hva er du hvis Justin Bieber er feil? Da er det i hvert fall super, duper, ultra, mega, duper feil. Det er selvfølgelig at jeg ikke vil sitte i samme sofa til deg en gang. Ok, Maria, er det jo helt klart at Justin Bieber har gjort noe med dagens jente i dag, eller hva sier du, Johannes? Ja, denne her jenten her er jo rammet av den psykiske sykdommen Bieber-fever da. Ja. Og da er jo en sykdom du helst ikke vil bli rammet av. Nei. Og det er bare ikke en grunn til at vi gutter sitter inne og gamer hele dagen, fordi dere jenter sitter ute og synger på Justin Bieber-sanger hele dagen. Har ikke dere skjønt det enda etter så lang tid? Dere gutter må bli mer lik som Justin Bieber. Jeg skal aldri bli mer lik som Justin Bieber. Never say never. Ok, fortsett du, Johannes. Ja, vi trenger ikke noen konger eller noen politikere nå lenger, for det er Justin Bieber som regjerer over verden. Det er jo enig med deg. Det er ikke positivt. Nei vel, men jeg mente det er positivt. Du er så frekk. Hva er de med? Jeg bryr meg faktisk ikke. Nei, det har han vel. Kan du se